Okay, your Honda will be live, huh? Okay, and God, this one. Rolig. Har du sett hva du fisker med i dag, Johan? Det er lightinga, og så fisker jeg med makrell. Og så skal jeg... Nei, her ser vi det. Ser ut som en... Kan du si hva det ser ut som? Lange som meg. Ja, oi, oi, oi. Den er svær. Hold stangen litt. Ja, det er en torsk. Oi, shit. Åh, oh, den var flott. Jeg skal hente kleppen. Bare hold hånda an. Klarer du å ta den mot meg? Åh, oh, den er svær. Pappa, vent litt. Nå svever vi litt mer inn. Enda nærmere. Litt til. Der har vi en flott torsk. Ha det bra!